todelt innvendig hjørne. Plasser den innvendige delen av hjørneprofilen over sokkelprofilen. Skru den fast i hjørnet i de forbordede hullene. Det første panelet tilpasses og renskjæres mot hjørneprofilen. Tilpass lengde på panel mot taket. Rengjør kuttflate. Legg på godkjent fugemasse. Smør ut med Fibo Sealing Tools. Alle kuttflater skal forsegles. Det er viktig at første panel monteres i lodd. Panelene monteres fra venstre mot høyre. Rengjør med Fibo Clean. Fug med Fibo Seal eller annen godkjent fugemasse. Monter den synlige delen av hjørneprofilen. Bruk Fibo slagkloss og slå forsiktig på plass. Fugemassen skal tyte ut i hele hjørneprofilens lengde. Fibo Clean sprayes på overflødig fugemasse og fjernes med en fugekloss. Rengjør med Fibo Wipes for best sluttresultat.